Hallo dere, og velkommen tilbake til en ny YouTube-video her på vår kanal. Jeg var ikke klar når du sa at du må si det her. Hallo dere, og velkommen tilbake til en ny YouTube-video her på vår kanal. Som vi sa i videoen der jeg sminket Madeleine, så skal vi lage en video der hun sminket meg. Og i dag skal jeg sminke deg. Ja. Og jeg er veldig gira. Forrige gang gikk det ikke så bra, men det skal vi ikke snakke om. Så jeg tenker bare at vi begynner med en gang. Jeg gleder meg veldig til at du skal... Jeg håper jeg ser det som deg. Ja, men jeg håper liksom... Ja, grunnen for at jeg ser ut sånn her... Jeg ser kanskje ikke sånn her ut i vanlig, men det er fordi du har sminket meg nettopp. Ja, altså, du har jo det samme fjeset, men... Ja, ja. Ja. Men ja, jeg skal bruke min sminke på henne, bare så det er klart. Så det er derfor det er litt annen brynsfarge og liksom litt andre farger. Men nå tenker jeg bare at vi begynner med en gang her. Ja. Ok, da skal jeg begynne med foundation. Jeg blander den her fra Maybelline. Det er en Dream Satin Liquid. Og... Jeg bruker den? Ja. Wow. Estee Lauder sin Double Wear Stay in Place... foundation, ja. Nå gleder jeg meg. Så den her har veldig bra dekkevne. Så jeg liker ikke å bruke den i hele fjeset. Men jeg liker å blande litt... av den her inn i den andre da, fordi den foundationen holder seg veldig bra. Det er så eksotisk. Eksotisk? Eksklusivt heter det. Jeg blander litt om. Ja. Og i tillegg så er den veldig lys, fordi jeg valgte den lyseste fargen, og ja, da blander jeg den med en som er litt mørkere da. Og nå skal jeg gå over med den concealeren her, fra den Anti-Age concealeren fra Maybelline. Og den skal jeg ta under øya. Kan du ikke det, ja? Nei, jeg trenger ikke å gjøre det. Ta og skimmel. Sånn. Du var ferdig, du var stokt under et øye mitt. Nå skal vi sette concealeren under øyet. Og da skal jeg bruke den her fra NYX, og det er et finishing pudder. Og jeg har det i kompakt form, fordi jeg synes det er lettere å jobbe med når man skal ha det under øyet. Da drysser det på en måte ikke så mye. Og mens ansiktet hennes speiker, så skal jeg begynne på bryna. Og da børster jeg først igjennom. Ja, nå er jeg spent. Jeg gruer meg litt, ja. Nå skal jeg ta på litt brow gel her, bare for at det skal holde seg litt bedre. Og den er fra The Body Shop. Da skal vi ta vekk setting powder. Og så opp til meg. Skal vi sette foundation med et kompakt pudder. Og det er en Cream Puff Pressed Powder fra Max Factor. Da skal jeg bruke en sånn stor pudderkost og bare ta det hele ansiktet. Føler som jeg har våt å bli noe tungt nøyd ut av. Og da skal vi ta på litt lip injection på leppene hennes. Det er en lip plumper som jeg elsker å bruke fra Too Faced. Må du ikke bomme? Nei. Nå skal vi bruke litt bronzer, og den her er fra Too Faced, og jeg skal bare konturere litt, og ja. Mm.
Og bare for å blande ut her, så har jeg pudderkosten igjen, og bare går sånn lett over her. Er det der lett? Ja. Og så skal vi ta på min favoritt blush, og den er fra Chanel. Og jeg elsker denne blushen her så mye. Så eksklusivt med Chanel og Estee... Jeg tror du sier det. Estee Lauder. Kan du gjøre sånn her? Fake a smile, move on. Og så skal vi ta på mascara. Og jeg bruker 4 forskjellige mascara når jeg sminker meg til andre. Hæ? Ja, jeg tar jo ikke... Jeg tar liksom... Jeg vet ikke, jeg bare liker det mye, selv om det ikke gjør så mye forskjell. Ja, alle er forskjellige typer, da. Ja. Så først så bare begynner jeg med den her fra Max Factor. Nå må du stole på meg. Ja, men det er refleks. Jeg prøver å holde oppe. Nå skal jeg bruke en mascara fra Clarins. Nå skal jeg bruke litt fra Makeup Mecca. Ja, det er bra. Det er, ja. Ja, det er veldig bra. Og siste mascaraen er den her fra... Nå ser jeg... Jo, den er fra Max Factor. Mm. Jeg elsker Max Factor sine mascaraer. Ja, jeg vet ikke, prøve det, men... Nå skal vi ta vekk det som er sørt her. Ja, jeg lurer på hvordan jeg ser det nå. Jeg ser det som deg i morgen. Nei! Jeg er ikke så ille. Hæ? Jeg er ikke så ille. Jeg er ikke så ille. Jeg har vært mye bedre. Altså, jeg er verre enn du ble da ennå. Nei, men du ser ikke det. Så først skal jeg stikke deg unna en kuter. Hør mascaraene dine går overraskende lett bort med bare kuters. Der du må passe på at du ikke har... Altså, noe som gjør at mascaraene fester seg på øyelokka. Ja. Fordi da går de nesten ikke vekk, og du må heller ha en helt tørr Q-tip i stedet for en våt for å få vekk det som er... Ja, det jeg gjør er kanskje... Altså, nå prøver jeg ikke så veldig ofte å ta vekk mascara, da, men... Har ikke du foundation på øyelokka? Nei, det er det jeg ikke tok nå. Jeg tar bare litt concealer. Ja. Ja. Nå ser du på meg. Ja, og da skal vi ta opp litt highlighter. Vi skal ha på Anastasia sitt glow kit, og da blander jeg... Så mye du har brukt når det er et år siden, synes du? Det holder seg bra, da. Ja, nå bruker jeg Sunburst, Bubbly og Dripping in Gold sammen, der jeg pleier å gjøre. Så gjør det sånn. Ja, jeg skal bare børste gjennom bryna. Jeg bruker aldri for denne bryna. Kan jeg ikke at folk skal synes at det er en sikt? Kanskje jeg er redd på følgerne våre? Ja, men jeg får så mye hate hele tiden, da. Ja, det er trist for det hate så mye på Madeleine. Så ser jeg på deg. For en prestasjonsangst. Så ser jeg på deg. Ja, det er ferdig. Nå er du klar på det her. Skal jeg ta et? Ja, jeg kan se meg i speilet da. Bare. Ja, ok. Men du kan ta et denne også da. Wow! Bedre enn første gang i hvert fall. Ja. Ja, nå ser jeg mye mer ut sånn der. Så mye leppene mine glinsa. Ui. Nei, nei, nei. Jeg hadde ikke gjort noe med litt lysere bryn da, men det kan jo ikke du noe for. Nei. Se hvor brun jeg har blitt. Wow.
og se hvor lys fjeset er i forhold til kroppen. Ja, da. Det er, ja. Men jeg hadde veldig hudfarge på leppene. Det er fordi du tok foundation på den. Ja, det var ikke meningen. Nei, det er vel helt liksom ikke som deg. Det er ikke så rart. Ja. Men jeg er jo fornøyd, selv om det ikke er helt meg. Ja, ja. Så bra da. Ja. Det var alt fra denne YouTube-videoen her. Jeg håper du likte sminka. Kommenter hva dere syns om den. Og så ses vi i neste YouTube-video. Og forresten så kan vi sikkert linke den første delen under hvis dere vil se på den. Ja. Eller blir den sikkert foreslått også. Ja. Ja. Vi ses i neste YouTube-video. Ha det! It's been years since I had a change. Always a watch out. Lighter to the gasoline. Oh, couldn't hold me.